Vi skal elektrifisere samfunnet og kutte utslipp. For at alle skal få nok strøm når de trenger det, må vi fordele strømforbruket vårt jevnere over hele døgnet. Fra 2022 innføres ny nettleie, der du og jeg kan spare penger på å flytte noe av forbruket vårt. Slik utnytter vi strømnettet mer effektivt og reduserer kostbare utbygginger. Du kan for eksempel vente med klesvasken til ettermiddag, og lade elbilen med hjemmelader om natta. Da er mye gjort.